Salme 80. Til sangmesteren, etter liljene, et vitnesbyrd av Asaf, en salme. Legg øret til Israels hurde, du som leder Josef som en hjord. Strål fram, du som bor mellom kjerubene. Vekk din styrke framfor Efraim, Benjamin og Manasse, og kom til frelse for oss. Forny oss igjen, Gud. La ditt ansikt lyse, og vi skal bli frelst. Herre, herskarenes Gud, hvor lenge vil du la din vrede ose tross ditt folks bønn? Du lot dem ete tårer for brød, og har mangfoldig gitt dem tårer å drikke. Du har gjort oss til et stridsemne for våre naboer, og våre fiender spotter oss. Forny oss igjen, herskarenes Gud. La ditt ansikt lyse, og vi skal bli frelst. Et vintre har du rykket opp av Egypt. Du har drevet folkeslagene ut og plantet det. Du ryddet jord for det, og fikk det til å skyte dype røtter, og det fylte landet. Fjellene var dekket av vintreets skygge, og Guds sedrer av dets ranker. Det sendte sine grener ut til havet, og sine skudd til elven. Hvorfor har du revet ned gjerdene rundt det, så alle som går forbi på veien plukker frukt av det? Villsvinet fra skogen river det opp, og dyrene på marken har det som beite. Vend tilbake, vi ber deg, herskarenes Gud. Vend blikket ned fra himmelen og se, og ta deg av dette vintreet, og vinstokken som din høyre hånd har plantet, og sønnen som du gjorde sterk for deg. Den har brent med ild, den har hogd ned. De går fortatt ved straffen fra ditt ansikt. Hold din hånd over mannen ved din høyre hånd, over menneskesønnen som du har styrket for din egen sak. Da skal vi ikke vende oss fra deg. Gi oss liv igjen, og vi skal påkalle ditt navn. Forny oss igjen, Herre, herskarenes Gud. La ditt ansikt lyse, og vi skal bli frelst.